veldig kult, jeg. Rather uncool. Ja, så var der inne opp til på seg. Ja, bare ta så... Lag en sånn som går inn i den. Så se det, så bare følger du den, så kommer du inn. Ja, jeg kommer snart, jeg skal bare dø en gang først, tenkte jeg. Feste det. Faen, jeg. You may wonder why I threw that ball over there. Seriøst. Av og til, så er livet litt stress. Livet er for kjipt. Livet er for kjipt. Det regner hele året, livet er for kjipt. Hva er det du som står der? Jeg trodde det var speilbildet av meg selv, jeg bare, huh? Weird. Det er feil. Haha, ja! Flotation! Det skulle vært... Nå er det bare jeg som får høre det nå. Jeg skulle ikke fortelle deg, ja. You're doing very well. Hva du sa høyt for noe? Hæ? Hva du sa for noe høyt? Hun sa et eller annet nummer til meg, jeg vet ikke. Åja, for hun sa en hemmelig beskjed til meg. Hun sa, you're doing very well. Very well. Aha. I've been listening to Orange Talk, and I don't know how you put up with it. I really don't. You have the patience of a saint. Ja, meg og! Nei! Jeg trodde jeg skulle kunne bremse egentlig, men det gikk jo det. Didn't work that way. Ok, hvis jeg gjør sånn da, så kan du sikkert komme deg opp der eller noe sånt. Nei, vet du, den åpner seg der når du gjorde det. Men jeg kan prøve. Ja. Nei, det gikk ikke! Bommet du? Nei, det var ikke høyt nok. Ok, for lavt. Prøv nå da. You were right, Orange. Blue was dumb enough to fall for your trap. Åh, jeg er så herlig. Hva snakker du om? Skal du se hva den gjør? Åh, der er ballen. Skal du sikkert hive den ut vinduet eller noe sånt? Åh, hei ball. Du skal sikkert hive den ut av vinduet. Jeg heiver den. Sweet. Hva snakker du med den? Jeg har den. Åh, nå stengte du meg her inne, ja. Så den må... Hæ? Hvordan skal den nå da? Du skal sikkert ut her, så kan vi sikkert hive ballen i laseren der borte, stoppe laseren med den. Så da må vi sikkert føre... Ok, jeg vet hva du skal gjøre. Skal vi se. Jeg må ha strålen min på innsiden der. Hvis vi legger ballen her forsiktig, sånn at den ikke blir ødelagt eller noe. Satt som den ligger stille der. Hvor skal vi finne den om vi skal ha den da? Du, jeg vet hva den skal. Den skal inn i laseren der. Ja, men vi må ha den her. Vi skal ha en... Vi skal ha en på den siden, og så en på den andre siden. Ja, vi skal ha en her. Her skal det komme en. Her oppi. Han må opp der. Så jeg må stå over knappen, og så må jeg legge den inn der, så kan vi se hvor den går ifra. Den går til... Se den røde der. Den skal der, ja. Sånn, og så setter jeg min her. Og så styrer du den der, ja. Så setter jeg den også inn her. Så må vi bare ha ballen oppi den greia. Fuck. Da tror jeg du må endre på den røde, jeg da. Ja, for min er jo lett å skifte tilbake. Litt vei sinni, ja. Ja, så den må jeg bare endre på. Skal vi se hvor den skoen er. Den sko helt der. Ja, nå blir den rød. Nå blir ballen ødelagt da. Det blir den. Men jeg kan hente den nye og bare sette den ned, så det er ikke noe problem. Ja, det er sant. Ok. Nei! Jeg holder den på veien. No! No! Narwhals, narwhals. Sånn. Swimming in the ocean. Hva kan du gjøre det for? Nå forsvant portalen din da. Ja, faen ja. Så du må komme ut her og sette dem på bra. Da må jeg ut igjen og sette dem på, jeg, som sier. Men det er greit, da er ballen, den blå ballen ned der nå, i hvert fall. Ja. Sånn, og så... Sånn. Look at it, it's flying. Oh my god. I can't bite my tongue anymore. Yay! You could solve this puzzle faster on your own. Nei, nå får du en hemmelig beskjed. Ja. Jeg kan ta den alene, sa han. Sa du. Jeg trenger ikke Orange. Det er så herlig bra, det der med. It's so deliciously evil. Men egentlig trenger vi hverandre, for du må ha fire portaler som regel. Nei. Logisk sett.
It's only logical. It's only logical. You and I were just discussing your behavior on the last few tests. I have to agree. Aaron just penalized 75 science collaboration points. Jaaa! Du fikk mindre poeng nå. Som sa, hva er det du gjør for noe? Da setter du ned de, og det gjør hva for noe? Da stopper du midt i luften hvis vi setter en sånn... Hvis vi setter en sånn der, og en sånn der. Men hvordan skal vi komme oss inn der i det hele tatt? Å, se her, ja. Nam. Nam? Å, her, ja. Faen. Her nå, ja. Så da gjør jeg... Så holder jeg alt dette. Jeg gjør sånn. Hva skal du gjøre? Og så gjør jeg sånn. Hopp! Så lager du en der. Ta en sett en oransje der. Nei, vent da. Hva skal du gjøre? Jo, så setter jeg en der også. Vent da, så gjør jeg sånn. Wow! Å nei, det funker ikke. Du kom ikke høyt nok da. Hva du ville jeg skulle gjøre? Crazy midget. En gang til da. Sett den blå der. Hæ? Sett den blå der nede. Og så setter jeg den røde, skal vi se, så setter jeg den oransje der. Og der, ok, nå har jeg det. Er du klar? Ja, ok. Åja, takk. Takk skal du ha. Åja, faen, var det vann der nede? Å, nei, nei, der er, ja, se selv. Ok. Sånn greinde faenskap. I will make up for my mistake. Det gjør ikke opp for noen ting, det. Selvfølgelig. Nei. One life for another. Kan man bare gjøre sånn? Se nå skal jeg si, nå skal jeg fortelle deg hva du skal gjøre. Gjør sånn, så detter du ned i den i stedet for. Hæ? Så hvis du, se nå, hvor min røde er sånn nå. Se nå, hvis jeg gjør sånn, så går jeg opp i den. Ja. Og så bare... Jeg vet hva du skal gjøre, men jeg får bare høre og se om du vet det. Er du klar? Nå står du helt oppe. Så bare gjør vi sånn. Ja. Jeg tar min av det. Gjør det samme. Jeg må ha mine portaler også involvert. Nei, ja, det kan du gjøre. Du kan bare bruke dine, egentlig. Jeg må ha mine involvert her, for du får det ikke til. Sånn. Nå ser jeg fra når du skifter. Hold kjeft, jeg bare la feil portal. Kom her. Kjør så skibet. Ok, er du klar? Ja. Jeg minns at det er lettere. Sånn. Ja, der. Jeg måtte gjøre det selv. Faen, altså. Nei, jeg kunne gjort... Jeg fikk én sjanse ved å holde noe kjeften. Du kan gjøre feil. Nei. Hva er det for noe... Hva er det slags snakk? Bare legg den her nå. Nei. Jeg tenkte å hive den oppi der, jeg. Du har så lang tid på deg. Sånn. Jeg klarte det allerede. Kom her nå. Yeah. Se den røde din der. Så får vi ta oss og fylle min strategi nå, siden vi ikke fikk det til. Så setter du din røde der, så bytter jeg ut den. Hold kjeft nå! Kanskje jeg skulle vært under, så jeg tenkte meg om. For nå fikk ikke jeg komme deg opp. Kom ikke du deg opp? Nei, for jeg var ikke under, så da... Det var sånn lettere for meg lenger ned den portalen. Da stod du i veien for meg. Nei, du var i veien for meg. Så setter du den røde her. Ja, flinke! Åh, kom igjen! Se den røde der, din... Åh, Jesus. Var det ikke der? Åh, fuck meg! Hæ? Ja, kom an, bare du vet hva du skal gjøre. Akkurat. Ja? Ja. Au! Let me go inside! Let me go inside! Jeg datt ned. Tuller du med meg? Heng til. Motherfucker. Finns det en måte jeg kan droppe deg ned i pain her? Jeg vet det er en måte du kunne holde på. Oi, satan. Bare ikke gjør. Åh. Det var ikke vilje. Jeg får under seg da. Ok, nå. Hva er det du holder på med? Var underst. Nei, jeg må være underst. Nå skulle jeg være underst. Ja, men det er jeg som har laget den portalen der. Åja, den bare legger den ut, det går fint. Er du klar? Ja. Ja. Flinke. Hva faen holder du på med? Jeg datt på siden, for du la den helt skjevt.
For det du sto i veien, og jeg kunne ikke ha lagt den vanlig hvis du... La meg få opp sist nå. Hvor er du henne? Du er der oppe, ja, ok. I'm hiding. Ja, nå. Nå? Ja. Åja, min er jo ikke der lenger, nei. God damn it, Roy. Uten å se han kommer nederst. Vi må gjøre det litt før du... Sånn at du er litt... Så jeg ikke tar deg igjen så fort. Vi må gjøre det litt før. Er du klar? Ja, ja. Vent da. 3, 2, 1, nå. Faen, det gikk ikke. Hva det gikk? Åh! Faen, du holder på med? Jeg fikk ikke fart nok, fordi du kom for nærme meg. Vi må gjøre det litt før. Vi tok så lang tid på deg. Så jeg treffer deg ikke liksom, hvis du ikke gjør det litt før du er oppe. Oh my god, ok. Vent, er du klar? Ja. Hva er nå? Hva skjedde der? Jeg vet ikke, jeg vil ikke kødde til en gang til nå. Jeg vil ikke kødde det til, det er du som kødde det til. Jeg gjør ikke en shit. Du er for sen med portalen din. Jeg ikke, jeg kommer igjen nå. Ja, nå må du bare legge det på ny, du. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nå. Kan bli ferdig med den her nå. Kan bli ferdig med den her nå. Så nei, for den har holdt på så lenge at det... Ok, ja, det er greit. Det er noe å se på. Det er greit. Ok, er du klar? Ja. Ja, fine. Vi må bli ferdig med det også, det spillet her. Helst det var sammen. But it's kind of funny anyways. And I'm first! Du er den første som kom sist. Ha. What are you talking about? I'm talking about you coming first last. La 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 la. Huh? Stop. Fucking portal. Egentlig så er jeg bare sur fordi vi venter så lenge på å laste ned, drit. Hva du skal laste ned? It's a secret, Roy. You will never know. Jeg skal bare se om du fortsatt husker det skal være en secret. Ja. Sekret. Tipper alle fansene som hører på nå er skikkelig spente. Hva var det ordet for noe? Jeg har ikke hørt det før. Fans? Vet ikke jeg heller. Hørte noen andre si det en gang. Wee! Oh, fuck me. Åh, se her! Jeg traff han, jeg! Gjorde du det? Ja. Heils her. Ja. Sykt. Ja, visst. Da! Ødela for meg der, ja. Hva faen? Oi, hvorfor gjør du på likt for meg? Hvordan klarer du å gjøre det så likt? Satan. Det ble desto litt stressende. Ja. Her dreier jeg ikke. Åh, ikke her nå, Ingrid. Hvor du vil den? Der oppe? Jeg vet ikke, ok. Der oppe, der er utgangen. Det er feil vei. Men sånn. Ja, sånn. Der inne må vi også ha noe for å lukke opp også, da. Jeg trykker på knappen, jeg. Hva som skjer da? Å, det er dette, jeg... Oi! Det er sånn laser-ting-ting-ting-ting-ting-ting. Det må man sikkert ha her, ja. Det er, man må strøm til denne tingen. Fuck. Åh. Ok. Wow! Ja, for laseren er her oppe, ikke sant? Mhm. Så vi må hente laseren og sette den her, tenker jeg. Jep. Så da må vi ta med oss denne kubeklosse-ting-tingen. Cool. Ok, hvis jeg hopper over der igjen da. Var det langt ned? Ok, så må vi ha med oss kub. Der må vi sette den, så vi må ha den røde der. Hvor der, ja, ok. Hvor kan vi ikke bare ha den der ned? Vi kan hoppe av der også. Hæ, ja, åh, ja, det kan vi også, ja. Åh, faen! What happened? Jeg sprang på den andre støvelen der, så jeg fløy gjennom her, enn jeg hadde tenkt. Mister du kuber? Nei, jeg har den enda. Åh, det er fint. Åh, den er sykert. I still have the kuber. Så legger jeg en portal, eller skal du legge en portal, kanskje? Jeg får legge en portal, du har allerede portaler, du. Ja. Sånn. Let's go! Hva så? Hvor blir det da? Ah, hvordan kom du deg opp der, egentlig? Du gjorde det litt for tidlig. Det gjorde jeg jo ikke, faen igjen med det. Nå kommer jeg sikkert til å treffe den der laser-greia. Ah, nesten. Åh, scheisse!
Jeg hadde ikke andre ord. Da er det bare å sitte og vente og kruse. Cruising on the highway. Hvorfor kan du crouche en sånn ting, egentlig? Er du tyngdepunktet ditt, eller? Ser du ut når jeg croucher? Ser det kult ut? Så croucher du nå? Ja. Så nå jeg går av og på med crouching hele veien. Ja, bare kom bort her før jeg setter slå på laseren. Faen. Point. Wow, der kom det en trapp opp. Ja. Ja, jeg tror vi skal komme opp her etterpå. Jeg bare, how? Just stop it already. You don't need to do okay. That. Are you doing that just to aggravate me? Yeah, just to aggravate you. Denne følelser, dreper han. Aggravate, det høres ut som sånn denne gjødsel eller liksom. Hæ? Nei, hva så du til? Jeg får det til. Faen, altså. I koffert univers? Portal? Jeg mener... Farm Simulator universet. Liar! Åh nei, nå begynner det reversing-greien også. Er du ikke? I believe... Nei, du er faktisk ikke det når jeg tenker meg om. It's true. Hvem var den første da? Jeg synes ikke mamma. Wow. Ok, ja. Kult. Ja, kult. En av oss må trykke på denne reversen, og sånn som det er sagt. Ja, jeg fikser det, jeg. Jeg hopper ut av og dør, jeg da. Nei, nei, nei! Jeg tar på reversen, jeg da. Skal vi se, jeg skal sette den oppi der. Der. Nei, ikke noen homo. Vent, oi, står ikke på reversen. Nei, ok. Er det du som har... Har du portalene nå? Jeg har portalene. Sett den der! Ja, men du må ikke ha portalene. Ok, vent da. Sånn. Reven rasker over isen. Nei, ok, du må... jeg må ha en her borte, hallo? Ja. Ah, jeg glemte kuber! Sånn. Reverser! Vent da, vent da, du må ned i den onde. Nei. Nei, vent da, jeg tar bare gjennom, ja. Du trenger ikke gå gjennom, nei. Du bare venter til du kommer til gjennom. My bad. Det var vanskelig å finne knappen igjen etter du har gått av den, altså. Ja. Dødum, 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 dødum. Dødududum. Jeg slipper den. No, please don't. It's on its way to its target. It's good. Target's hit. Cute. Orange, to be clear. I was just really... Not even humans do that anymore. I know a couple of individuals that do, but still. Hva de gjør for noe? Akkurat det der når bølger på marmen sånn. Boogie, the robot. Ja, skal noe skje her? Er vi feil, eller noe? Nei. What? Da, hva skjedde det? Pinlig stillhet, vet du. Ja, det var sånn awkward silence, bare sånn. Det var jo fun. They're just waiting, standing here being robots. Oh my gosh! It's kind of awkward, yeah.